Mm. Jag har också blivit klar. Kom igen där. Ja, bra. Det kommer. Ja, det kommer massa fjordtunnelern. 4,4 kilometer långt. Det kommer nå tunnelern. Aj. Två. Hur det filmar med dig, Karl Janne? Och tre. Det kommer tunnelern sen stå tunnelern. Vem har du som är begångsrättschefen? Där har du Columbus. Har du Columbus? Ja, jag har varit i 10 bussen här. Det virker inte så när jag har varit här i många gånger år sedan som en massa fjord och byfjord. Det var långa tunneller. 3 kilometer 1. Nå skal vi du sende det på YouTube før du kommer hjem. Oi! Gikk det bra, døgkjøperen? 88 døgdøg. Armen er det ser vi veldig god fin bra ut. Det går 133 meter over havet. Det synes du tunneler med statuta og 2 kilometer hår. Det virker ikke sånn du kan være med til. Tunneler. 1 kilometer 3. Hvem har du som jobber seg, sjefen? Det har du sysbussen. Har du sysbussen? Ja, jeg har vært en gang før. Det virker ikke sånn at han skal reise dit i parken noen sted. Hvem har du som har gjemt seg nå, sjeferen? Da det traktor. Har du traktor her? Ja, da har du kallet disse farger ikke som er gul. Du virker ikke sånn det er enda med til. Okay.